Dette kan skape problemer for James Bond-innspillingen i Norge. Tidligere har filmen, som er den 25. i rekka om den britiske agenten, spilt inn i Nittedal kommune. Nå er det Atlanterhavsveien som skal pryde kulissene. Men lørdag herjet en rekke biler fra et stort BMW-treff arrangert i Møre og Romsdal fram og tilbake på Atlanterhavsveien, som vist i denne videoen publisert på Instagram. Aktivitetene resulterte i lange strekk med svarte merker etter svidde bildekk, og dette er en stor strek i regningen for den internasjonale filmproduksjonen i området. Atlanterhavsveien stenges store deler av døgnet denne uka for innspillingen av viktige bilscener til neste James Bond-film med helikopter. Linjeprodusent Per Henry Borch i produksjonsselskapet True North sier at dette kan sette visuelle begrensninger. Statens vegvesen er informert om problemene og ser nå etter en mulig løsning. Dagbladet har vært i kontakt med mannen som postet denne videoen på Instagram. Han forteller at de ikke kjente til produksjonsplanene og synes det er synd om dette skaper problemer for Bond-filmen. Videoen er nå slettet fra bildedelingstjenesten.